i Norge, det er ikke stadig ned. I Lillestrøm så kan nok ikke mange huske det. Fra 1966, var sist gang det på sted. Ja, det var året beste far, var unge Chevrolet. Mange år har gått nå, siden bæret som gjelder. Og vi skal ikke gi oss på en strøm. 40 år det står succé, vi vil aldri ikke ned. Alle fula veit at du på gang. Vi tar 49 år, og jeg håper du forstår at vi feirer alle åra med en sang. Ja, sportsklubben fra Flisby, de gikk av stadion. I 1976 så var fula helt på tå. Da 70-tallet slutta, vi hadde vinn i alt. For laget til Joe Woody, de leverte når de gjaldt. Så i 1990, det var nærpå, ja visst. Kvalikseier skyller tok en tvist. 40 år med stor suksess, vi vil aldri rykke ned. Alle fjorda veit at noe på gang. Vi tar 49 år, og jeg håper du forstår at vi feirer alle åra med en sang. Ja, i 1966 var det PC ikke kjent. Ingen hadde gått på månen fram til da. Motorplan var busser, England vant sitt VM-gull. Og i cupen Norges beste Fredrikstad. Jeg tror at Gud har forutsatt hva som vil skje. Og i planen hans vil aldri fula rykke ned. Rosenborg og henga drar et sted til første gang. 40 år med stor suksess, vi vil aldri rykke ned. Alle fjorda veit at du på gang. Sespen, er i gang igjen etter nytt år. Hvordan føles det? Nei, det føles veldig godt å i hvert fall drive inne i den kulda her. Men ja. Nei, det ser ut som vi er godt på vei til seriestart. Mm. Mye unggutter? Ja, det er mye unggutter. Kjempe mye unggutter. De må lære litt fra de gamle, som han. Ja. Kjempe gammel, nær 30 år. Så få se. Nei, jeg synes unggutta har gjort det veldig bra. Mm. I de ukene som har vært, og det er nok noen av dem vi kommer til å få se litt av i 2000. Hvordan blir det med treningskamper og sånn neste uke? Begynner elveren å sette seg, eller blir det... Nei, det gjenstår å se. Det er klart det er hard konkurranse om plassene. Det er veldig, vi er en stor spillerstall, og alle er veldig sugne på å ha mye spilletid. Så det her gjelder å være skjerpet fra nå og utover. Og han tar nok ut de som han føler er de beste. Merkes det på treningene allerede nå, at det er konkurranse? Ja, det er klart det, at du har lyst til å gjøre det bra på treninger allerede nå. Og vise at du fortjener en plass i startelveren. Så hver dag er det konkurranse, kan du si. Ja. Kan det komme en oppfordring til Kanarifans som kommer på treningskampene? For å lage litt liv og røre og se, og så er det jo mye nytt da, så det er spennende å se for tilskuerne også om hvordan det vil se ut i 2009. Så jeg regner med at dere er like spente som oss, og håper på at vi klarer å yte en bedre sesong sammen i 2009. Gunnarsen tilbake fra lån, så er det. Ja, stemmer det. Er det godt å være tilbake på trening her? Hva er forskjellen? Ja, det virker som det er litt annerledes enn en ny trening, så det virker veldig positivt, så det ser veldig bra ut på fremtiden også. Ja. Du koster deg på avslutningstrening altså? Ja, gjør du det, vet du. For små gamle gutter, det er moro. Ja. Du er ikke nervøs for om du får reprisalder da? Nei, altså, det blir jo mest i garderoben etterpå, tenker jeg. Det er heller morsommere å fyre litt opp under, vet du. Ja. Sånn det skal være det. Ja, det er det. Jeg så Grodås var ute og sa du skulle passe deg her.
Nei, Grode så alltid, så alltid den som artigst å fyre opp, vet du, faen. Og det svarte jo helt, faen. Mm. Så det koker godt I Grode, altså. Ja.